Men, kan du gi navnet? Det er ikke pumpa og pappa, det er wifi. Du, hallo, wifi. Hva mener jeg? Det er nye navnet hans. Det er wifi, nå må du komme her. Ja. Det er nye navnet ditt nå, det er offisielt det nå. Det er recorded og greier, så det er offisielt. Ja. Det er wifi. Wifi! Det er wifi, nå må du gi det. Wifi. Wifi. Wifi, hvis du skal ordentlig være norsk på det. Ja. Men. Å, oh, ja, så fint. Wifi.